Takk, gode president. Skremselspropaganda og ugrei retorikk er sjelden konstruktivt. Og jeg stiller meg litt undrende til Arbeiderpartiet sin intensjon når det er at de bruker sin tilmålte taletid her til å snakke ned også usikkerhet om egne lokale prosjekt. Rommetveit om håndtering av ubåtvraket U-864, der han refererer til en merknad fra 2011. Jeg vil minne om at det som ble gjort av de rødgrønne bestod av utredning på utredning, og først med Høyre og FRP i regjering så ble vedtak faktisk fattet. Og støttefyllinga, den skal bygges, og det er helt udramatisk å bruke 10 millioner mindre i 2016, når grunnen er at det er faktisk ganske lite hensiktsmessig å starte arbeidet imens vinterstormene raser som verst ut forbi feien. Støttefyllinga, den skal på plass, og løsningen for hvordan en videre håndtering av U-864 skal være, den skal finnes. Og så, når dette gjelder Arbeiderpartiet sitt forsøk, og i dagens debatt, om å få det til å framstå som en stenging av flyplassen Leirin, så er det skuffende. Det er leit at utgangspunktet og satsningsviljen for Leirin som charterflyplass fra lokale aktører blir snakket ned av egne politikere fra Valdres. Jeg har stor tro på at lokal eierskap og alternative driftsformer til Avinor vil kunne finne sin vei ved Leirin i tett og god dialog med departementet. Takk.